Emma, og i dag så er jeg her med Sunniva Gangdal og Anna Birgis. Og dere må huske å sjekke ut kanalene selvfølgelig til begge to. Og link til kanalene til begge to ligger selvfølgelig i infoboksen, så gå og sjekk dem ut. Og på min kanal så har jeg også laget en Christmas challenge hvor vi prøver forskjellige jule-challenges. Så den blir også linkt ned for. Og i dag så skal vi ha en sånn video hvor vi tester amerikansk godteri. Dette har jeg kjøpt på et sånt amerikansk markedavdeling i en butikk i Danmark. Så vi har ikke vært i Amerika dessverre. Og når vi smaker godteri, så skal vi selvfølgelig gi litt terningkast i dag fra 1 til 6. Jeg synes vi skal begynne med Charleston Chew. Den står at det er strawberry-greie, og den smaker sikkert dritt. Jeg er veldig spent her. Er det sjokolade? Sikkert dritt. Jeg vet ikke. Jeg lurer på, er sjokolade eller er det godteri, liksom? Ja, det får vi finne ut. Det er sjokolade. Hvis det er noe som smaker marsipan, så spyr jeg. Det lukter. Det lukter godt, da. Det lukter sjokolade, hva faen? Det er marsipan. Ok, det er sånn rosa marsipan sinne. Er dere klare? Wow, 1, 2, 3. What the even fuck? Hva er dette her? Nei, det smaker nesten ingenting. Men samtidig er den ekkel. Det smaker den jordbæriskremen. Terningkast, jeg gir den en 2. 2 garantert, fordi den var ikke så... Den var ikke helt på bunnen, ja, men det var ikke... Ja, den var ikke forferdelig. Den var forferdelig, men den var ikke noe god i det hele tatt. Jeg gir den 3. Okay, den her heter Baby Root. Og da må jeg lese først da. Hva er det stoppet nå? Bursting with peanut, rich caramel and chewy nougat. Men jeg liker nougat da. Ja, det ser litt ut som en lion. Ja, det lukter Snickers. Jeg elsker Snickers. Jeg liker ikke Snickers. Må jeg smake den her? Ja. 2, 3. Snickers er bedre. Den var ikke god. Men det er ikke sånn at jeg spyr. Jeg må ferdig kast 1. Jeg likte den, ja. Den var grei, men jeg ville aldri kjøpt den for å spise den på hverdag selv. Der fikk jeg også den en 2. Jeg vil gi den en 3. Snickers er mye bedre. Jeg har litt Snickers spist godteri på 2 uker. Det neste vi har er en Tootsie Roll. Dette er karamell. Du må vise den, du må vise den. Ok, det ser sånn her ut. Den smaker ikke så veldig mye enn den heller. Den smaker sånn dårlig karamell. Jeg gir den en ener. Jeg gir den en toer. Ja, jeg gir den toer, ja. Så får vi bare ikke at jeg spydde av den, sånn. Ok, så har vi Reese's. Denne her har jeg smakket på før, og den er ikke så veldig god. Ja, det er sjokolade med pianosmørin. Er jeg klare? Ja. Men jeg venter på Anna. Ok, ja. Jeg har snart den, så det er med kage i munnen. 1, 2, 3. Åh, det lukter jo jævlig dritt, da. Smak. Jeg gir den en toer i kast. Jeg kaster ikke opp, men den er ikke spesielt god. Ok, men jeg vil gi den et terningkast 2, jeg også. Jeg gir den ener, fordi det liksom smakte delen. Ok, så neste hvis det smaker er Sugar Babies. Delicious Candy Coated Milk Caramel. Den tror jeg faktisk er god. Hæ? Det var rart farge, hvor er det farge? Ja, men det står jo... Milk Caramel. Ja, denne skal jeg få si en 3. Jeg gir en 3, ja. Ja, 3. Ish! Så det siste vi skal smake er Kit Kat, og vi vet allerede at vi kan ikke ha bedre Kit Crunch, fordi Kit Crunch er best. Det er bedre Kit Crunch, jeg lover. Nei, nei, jeg har smakket dette før, og det er bare en ekkel versjon av Kit Crunch. Jeg har aldri smakket den før, jeg vil ha først. Den er litt myk, da har jeg hatt den i kofferten. Det var ikke helt bra. Vil det smake bedre? Nei. Jeg gir den en 3, for den var ikke spesielt god. Ja, jeg gir den en sånn 3-4. 3, sier vi. Jeg gir den 4-5, fordi den er god. Så det var alt amerikanske godteri vi skal smake på for i dag, eller det var det. Det var ikke så veldig imponerende, eller godt for det du tar skyld. Jo. Nei. Det var én ting du likte. Nei, jeg likte det. Amerikansk sjokolade. You get a 0. Så det var denne videoen her. Jeg håper at dere likte den, og husk å sjekke ut kanalene til de andre jentene i infoboksen. Og om dere likte denne videoen her, så gi den en thumbs up. Og gjerne kommenter under om hva dere syns, om, ja, har dere smakt noe av dette her før, så gjerne kommenter under og si om dere var enige med oss, om det var godt eller ikke. Og så ses vi veldig snart igjen. Ha det! Bye!